Ikke. Og en litt bedre fisk her. Dyre. Det er faktisk helt annet. Det er en ganske spill sei. Det var godt. Det ikke var noe mer blåse. Her har vi den. Ikke gale, ikke gale. Bra aktivitet på ekolod da. Ja, da har han fått seg bra napp her, ser du som. Ja, jeg bare skal la han gå litt. Er det tungt? Ja, jeg poster det. Ja, fy! Ja, 18 da, mann! Vel! Oi, se den stimen som er her! Jeg klarer ikke! Jeg tror kanskje du har fått... Er det mer enn en? Ja, det er bare en. Nei, det er flere enn en. Det er i hvert fall to. Hvis ikke er flere. Det er en lyr og en sei. Bare ta tak i nakken på den, og så rann opp. Kult, da. Det var en fin fisk. Bare ta tak i snøret og heisen opp. Som gjør den kroken, altså. Ja. Legger du den opp i kassa, og så tar du opp den andre hånden. Det var bare så kjent. Litt jobb å være fisker. Der ja, konge. Ja, bra. Oi, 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 oi. Der gikk det på. Det er butta. Brutalt. Mistenker at det er et par stykker på her, for det var vanvittig tungt. Og det dro utras og gikk på. Det var helt avsindig. Nå har den roet seg litt, men en god trøkk fremdeles. Kommer de snart opp til overflaten her. Vi får se. Vi klarer å få opp det her. Fisker med opphengere og... Ja, det var lyr på den første her. Det må være noe mer enn det her, tror jeg. Fikk så er det noe rart. Oi, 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 jeg henger på mer her. Å, det. Oi, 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 oi. Ja, det ble jo greit. En lyr. En halvannen to kilos sei, og en voksen sei. Fire kilos, røffelig. Å, gøy, ass. Dæven. Der var den, vet du. Alle min. Da fikk du deg en skikkelig fin en, da. Jeg tror jeg har fisk, sa du. Det hadde du. Det hadde jeg. Da er den. Hvis det var jeg, hvordan står den jauet? Ja. Det var jo vanvittig kult, da. Se den fine fisken. Se, vi fikk en fisk! Ja! Akkurat den vi hoppet på. Det er vel en... laks. Liten laks. Det er faktisk en liten laks. Den typen dere ville ha. Det er jo perfekt sushi-bit, altså. Dere fikk den typen dere ville ha. Den kommer med heimat, for å si det sånn. Dere fikk den typen dere ville ha. Ja, vi fikk det. Vi lagde sushi. Den katten viste oss som tar opp. Det har vært fisk på, ja.
Oi, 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 oi! Woho! Der var det fisk! Ja! Akkurat når vi skulle dra sveiv opp igjen. Så det som var litt størrelse på den der. Ja, det er det. Det må det være. Kult! Kjempe! Se da! Oi! En svær lange. Stilig. Nå kommer den litt bakover. Klarer du det? Den var jo kjempefin. Du har surret snøret så vanvittig rundt nesa på den at den får ikke opp kjeften. Der var den, vet du. Nå knekker stangen din også. Du må ta stangen lenger bak. Ta den ut igjen da. Eller da. Ok, fikk den ut? Ja. Den der var akkurat den jeg håpet vi skulle få når vi dro hit. Meget fin lange. Den er ikke dum, vet du. Den var veldig feit da. Åpner du snøret ditt, så får du lagt den ned her. Uten at stangen knekker. Ja, den var skikkelig fin da. På flaten. Den er tung, ass. Og småpen. Nei. Forresten, du filmer det. Ja. Oi. Oi. Oi, oi, oi. Å, fy faen. Oi, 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 oi. Veit det. Har du sett? Musikken. Oi, holy moly! Oi, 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 oi! Fy flaten da! Hva har du fått på nå, Oskar? Kveite. Å, fy fader! Har du fått på en kveite? Det var svært, ass! Eller har du stille verden? Fy flaten! Da tror jeg kanskje en av de største fiskene jeg har fått på. Det må det være.
Jeg filmer det. Viser det rødt. Holde min. Tenk om det en torsk, da. Eller en svære lange. Går på det meste. Nei, og mest er jeg glad i å få se fisken. Det her synes jeg litt spennende, altså. Det en svær lysing. Nei, det farlig. En stor sei! Beist av en sei! Har du sett? Den var jo dyrt feit. Den er vel minst 5 kilo. Å, fy flaten! Oi, oi, oi! Ja, det den største seien jeg har fått. Da er jeg på vei ut i grålysninga. Det er nyttårsaften. En liten kjapp tur på morgenen før vi begynner med alt annet som skal gjøres i dag. Hadde en så mye agn etter turen i går, så jeg må prøve å få brukt det opp. Se om det er en lysing som lar seg lure. Magisk stille på sjøen i dag. Utrolig fint. Tre timer fiske, får vi se når de dukker opp. Flo med et par timer, så det passer bra. Får vi grålysninga og floa. Bare gi gass, komme seg ut til fiskeplassen. En lysing så. Oi. Ganske stor. Den har svømt langt, langt, langt opp på kroken. Lysing, ja. Jeg har tatt beitet og så svømt oppover samtidig som jeg sveiva. Oi, det var jo et flak. Lysingen sin, det. Slent. Skulle du tro på fingeren? Ja. Han klarte faktisk å svømme opp og ta to agnbitten samtidig. Og rett og slett så glupsk hadde han svømte opp og tok et tang til. Løftet blyet mitt hele veien, så jeg kjente ikke at jeg hadde kontakt med snøret, eller med blyet, eller noen ting. Det er en ekstremt rar følelse. Smånapping. Her var det natte. Så liten.
Det er skikkelig fisk. Det var tung, ass. Det er som jeg akkurat tippet en kant fra 100 meter ned til 154. Jeg sto vel akkurat i kanten, da. Kommer ikke akkurat lett oppover vannsøyla. Jeg tror jeg er ganske så svær. Nå er det en stor lange, dette her. Blodlange faktisk, er det ikke det? Beist, ass! Kult!